Vi vil starte i dag med litt grann informasjon. Det gjelder søkemotoren på Himalex, som litt ny for meg, men jeg har funnet ut følgende. Når vi går på søkefeltet og for eksempel har lyst til å vite mer om EOQ-formelen, EOQ, så trykker vi på EOQ her på søkefeltet og trykker søk. Da får vi resultater. Og her ser du alle de forelesningene som tagget med EOQ. Og det mange forelesninger som, og fag som har samme tema i seg. Det blant annet i matematikk. Det i supply chain management. Det i operasjonsanalyse. Og det i 502 logistikk- og styringssystemer. For å nevne noen. Og det betyr at hvis vi vil finne ut mer om for eksempel Lagrange-multiplikatorer, så kan vi søke på det, men der har vi ikke så mye kjenne da, men vi får litt mer i morgen, det skal jeg komme tilbake til. Eller om vi vil søke på linjærprogrammering, så kan vi gjøre det og finne ut andre forelesninger som har samme tema, dersom, som sagt, dersom foreleser har tagget det. Men det mange som har tagget EOQ, og her ser du at exercises and discussing EOQ, og her det matematikken som har EOQ, EOQ, divisjon av brøk og produkt, og her også en forelesning i, ja, det her 502, så det var tips 1. Tips 2, jeg har lagt ut følgende informasjon på Facebook-gruppa vår, nemlig at i morgen det ekstra forelesning, en bonusforelesning, frivillig sådan, i matematikk, så dreier seg om Lagrange-multiplikatorer. Grunnen til det da at veldig mange av dere i mikroøkonomi kommer til å komme bort til Lagrange og Lagrange-multiplikatorer, altså maksimering under bibetingelser. Og det fikk vi ikke gå gjennom så grundig som vi hadde håpet på i matta rett før jul. Derfor så har vi ekstra forelesning nå, og det vi skal i morgen altså, klokka 12-3 på dette rommet her, og det dere kan gjøre å lese gjennom kjerneregelen 8-5 på side 333-342 i kompendiet, matekompendiet som ligger på Himaldex. Og dere kan lese det her som fem sider om Lagrange, som de siste fem sidene i kompendiet som dere alle har i matte fra i fjor. Da går vi tilbake til dagens tema, som forventning og varians, på side 131. Så kan vi slå opp der på side 131 i kompendiet. 5.2 forventning og varians. I kapittel 1 lærte vi om to hovedingredienser. Det ene var lokaliseringsmål, så si hvor tyngdepunktet eller midten er han i en viss forstand. Og det andre var spredningsmål, som sier noe om hvor mye eller hvor lite spredning vi har i et datasett. Det var de to hovedtingene vi så på i kapittel 1, og der det var flere forskjellige størrelser som kan si noe om tyngdepunkt. For eksempel gjennomsnitt, median, typetall. Og vi hadde tilsvarende for spredningsmål, så hadde vi empirisk varians, empirisk standardavvik, kvartilavvik, og så videre. Her har vi egentlig akkurat det samme, men kanskje litt generalisert form. Forventningsverdi, det et lokaliseringsmål, tror dere, eller spredningsmål? Oi, det mikrofonen nå som... Forventningsverdi, det et spredningsmål, eller det et lokaliseringsmål? Lokalisering eller spredning? Hva tror dere? Forventningsverdi? Jeg tror ikke han får med seg dette her på videoen, så de lurer på hva som skjer nå.
Forventningsverdi, det et spredningsmål eller lokaliseringsmål? Hva tror dere? Sier dette noe om tyngdepunktet? Det sier noe om tyngdepunktet. Så dette her et lokaliseringsmål. Så det kan dere skrive på, om dere vil. Lokaliseringsmål. Altså et mål på lokalisering, et mål på tyngdepunkt, forventninger. Det er liksom, i en viss forstand, midten. Men altså, det har noe med tyngdepunktet og det vi får i det lange løpet. Det her har noe med usikkerhet å gjøre, og har noe med spredning å gjøre. Og det her et spredningsmål. Og det her en litt generalisering av det vi hadde med i kapittel 1. Og kapittel 1 så hadde vi også i øving 1, som hadde noe om aksjekursene de fem første månedene til et firma, som for eksempel kan se sånn ut, et firma A og et firma B. Og da ser vi her at blåe B-firmaet, det har en gjennomsnitt, som har noe med lokalisering å gjøre, og tyngdepunkt. Og det har en viss spredning, usikkerhet rundt det tyngdepunktet. Det her er firma A, som har også et tyngdepunkt, litt lavere sådan, men litt mindre spredning også. Altså litt mindre varians, litt mindre standardavvik. Og det her er en generalisering av de størrelsene, for det her, det dreier seg om observasjoner. Mens det her er forventning og varians av stokastiske variabler. Jeg tror de tar av mikken, og så heller roper litt høyt. Så dette her er et spredningsmål som sier noe om variasjon og usikkerheten om en forventningsverdi, om et tyngdepunkt. Nå skal jeg definere forventningsverdi, og det er en definisjon. Altså, det er ikke noe vi utleder, det er ikke noe vi beviser. En definisjon trenger ikke et bevis. Eneste vi kan, det er hensiktsmessig og lurt å gjøre visse definisjoner, så det har en motivasjon. Det har det. Og nå skal vi se litt på hvordan dette her fungerer. E er noen som vet hva det står for. Forventning, det er helt riktig. Men E står for første bokstavene i et engelsk ord. Er noen som vet det? Expectation, ja. Det er helt rett. Jeg skriver bare sånn i kort versjon. Av grunn av dere sikkert forstår. Så det kan dere gjerne skrive på her, dere. Expectation av den stokastiske variabelen. Det er lik hver enkelt verdi gange vekta. Så jeg vil faktisk kalle den her for vekt. Så den sannsynlighetsfordelingen her, det er sannsynligheten for at den stokastiske variabelen akkurat skal ha verdien x i. Og det er tyngd, det er altså vektinga. Og vi skal snart se et eksempel på det her, men jeg vil også definere noe varians i samme sjanger som denne, før jeg går på et eksempel, for dette blir veldig mye teori i dette her. Nå er jeg på side 132.
Då är definition av varians av en stokastisk variabel, det är lik e av x minus e av x. Detta är definition av varians. Jag har lyst att skriva det här på en lite annorlunda måte som inte står i kompendiet. Så det kan dere følgende, kan dere gjerne skrive rett inn på en halvmatematisk måte. Og jeg tror at dere får plass til det rett under definisjonen her på side 132. Her tror dere får plass, nemlig at det her er ingenting annet enn var av x, det er variasjon er bare forventning av avvike kvadrert. Og det første spørsmålet vi kan spørre da, avvike fra hva? Hva er det som avviker fra hva? Og skriv inn gjerne det her, side 132 i kompendiet. Jo, det er avvike fra, i dette tilfellet, forventningsverdien. Og hvis vi skal se på den analoge situasjonen i forbindelse med observasjoner, for å få et grafisk bilde på hva som foregår, så ser vi at her, for eksempel, har vi et visst avvik. Og det er litt stort i forhold til dette avviket, som er lite i forhold til gjennomsnittet her da, slik at det er avstanden fra gjennomsnittet eller forventninger og opp til verdien på punktet. Så her avviker lite, litt større og stort, og ganske lite igjen. Og så at her har vi et positivt avvik fordi at vi er litt over, og her har vi et litt negativt avvik fordi at vi er litt under. Og for å unngå den problematikken at noe blir pluss og noe blir minus, så gjør at vi kanskje kan ende opp i null. For det vil vi jo ikke, for det her er et mål på hvor mye verdiene varierer fra midten. Så tar vi å kvadrere, og da sørger vi for at alt er positivt til enhver tid. Så en spredning er alltid positiv, eller større eller lik null. Det er et stort poeng. En spredning er alltid positivt, større eller lik null. En forventningsverdi da, her nå, kan en forventningsverdi være negativ? Er det lovlig? Går det an? Går det an å ha en negativ forventningsverdi? Ja, det går an. Og det skal vi se et snart eksempel på. Og hvis du for eksempel har en negativ forventet inntekt, så betyr det at du går i tap. Det skal vi komme tilbake til. Så det her har tolkninger, om det er null, positivt eller negativt, så kan det si oss noe om forventninger, og vi kan tolke det for eksempel utifra et økonomisk perspektiv. Men generelt, på grunn av den opphøyde andre der, så er spredninger alltid et positivt tall eller null. Så har jeg et spørsmål. Om variasjonen har vært null, akkurat vært null, hvordan hadde for eksempel den blå her vært da, så blå punkter, hvor hadde de lugget hen hvis den tilhørende variasjonen eller spredningen hadde vært null? På streken, ja. Da har alle så her blå prikkene lugget på streken, og det hadde ikke vært noe avvik. Nå skal jeg skrive ned en alternativ måte
och skriva ner variation på. För ni kan spörsmålet, variation, är det en förväntningsvärde? Ja eller nej? Är något som ser om det är en förväntningsvärde eller inte? Vad står E för? Förväntning, ja. Så variation är en förväntning. Och vad är den förväntning av? Det är en förväntning av avvike. Variation är hur mycket vi förväntar att avvike är. Alltså, variation är en förväntning av avvike kvadrat. Och då kan vi bruka definitionen av förväntning och då får vi att vi kan skriva det här som var av x är lik summa från 1 till n av det kan vi. Och det är denna vi ska ta förväntningsvärdena av, alltså avvike från en värde och till förväntningsvärden. Och det säger något om avvike från förväntningsvärden eller i detta tillfälle snittet och upp till själva värden, alltså en avstånd där. Jo, då tar vi alltså avstånden minus förväntningsvärden kvadrat gånger vekta. Och det här ser vi är avvike kvadrat och det här är vekta. Så bara utifrån dessa definitionerna här, för det här är bara definitioner som inte tränger någon utledning, den kan vi skriva ner bara rätt upp och ner. Så följer det att vi kan skriva variation på denna måten, på en alternativ måte. Så vill jag skriva upp en setning eller förresten, jag tror jag vill faktiskt skriva in här så att jag får se dem rätt under varandra. Det tror jag är lurt att göra. Så nu visker jag det gröna för att få lite plats här. Och nu ska jag skriva upp en setning som i matematikvärlden heter teorem. Och en läresättning om du vill. Och det är en icke trivialt påstånd som må bevisas. Vi ska sketcha lite beviset för att se hur det kommer ifrån. Och grunden till att jag ville sketcha beviset, alltså bara visa det väldigt enkelt, är det att hvis det bara ger dere resultatet så blir det lite som tegne och fortelle situation där dere egentligen inte skönna bakgrunden. Då blir det väldigt mekaniskt när jag regner på det här. Och lite tullete sagt, dere vet egentligen inte vad dere regner på och hur det stammer ifrån. Därför så vill jag nu först skriva upp påståenden eller läresättningar som må bevisas. Och så vill jag bara visa några få steg där dere klickar att dere skönner hur det kommer ifrån. Det är inte säkert att dere absorberar alla de tekniska detaljerna, men det är inte så väldigt nöje för det att det viktigaste är att dere skönner upphavet och bakgrunden för den läresättningen här. Och den säger att variansen till x den är det samma som förväntningen av x i andra minus förväntningen av x upphöjd i andra. Det är nästan så att jag har lyst att ge det där ett namn, själv om boken inte har gjort det.
På samme måte som vi måtte brukte ABC-formelen. Er det mange som husker den fra matta? Opp med hånden. Ja, de fleste husker den. ABC-formelen sier noe om nullpunktene til en andregradsligning. Og selv om ABC-formelen ikke var et navn som sto i matteboka, så skjønner vi alle hva det betyr. Og det er hensiktsmessig å ha navn. Og jeg vil kalle det her variasjonsteoremet, eller variasjonssetninga. Så alle sammen kan skrive det her på side 133. Så skriv inn det her på ligning 515 på 133, variasjonssetninga. Da har vi et navn på det, for vi skal bruke den setninga her flere ganger. Variasjonssetninga på side 133. Så den her setninga her på side 133 kan vi kalle variasjonssetninga. Legg merke til hva det her betyr. Det dette betyr at det å finne variasjon er bare å ta differansen, altså forskjellen mellom to forventningsverdier. Forventningsverdier av x i andre innenfor minus forventningsverdien med andre utenfor. Og da skal jeg bare vise dere grunnforskjellen til det her. La oss se på det her. La oss se for eksempel på x i andre, så kan det være minus, det kan være 2 i andre pluss minus 2 i andre. Og det, oi sant, nå skriver jeg utenfor skjermen her, for her stopper vist kamera, så må vi kladde litt her. La oss se på x i andre når x'en er innenfor, sånn som dette. Når vi skal ta summen av det, så er det samme som 2 i andre, pluss for eksempel minus 2 i andre. Og dere ser hva dette blir. 2 i andre blir 4, minus 2 i andre blir. Så 4 pluss 4 blir 8. Hvis vi nå derimot tar det ene pluss minus, det blir jo minus, det andre. Vi tar altså det ene pluss minus 2, som blir minus 2. Altså vi legger dem sammen først, eller trekker fra, og så tar de andre. Hva får vi da? Da får vi 0, ja. Så det er stor forskjell på først ta tallet i andre, og så plusse på det andre tallet i andre. Og det å først legge dem sammen, og så kvadrere. Ser dere at det er to forskjellige ting? Jo, det her er matteregelen. Kan du sa noe at? Jo, det er noe prioritert rekkefølge. Men det har noe med noe annet å gjøre. Det her har noe med om når du skal gjøre kvadreringer. Det du henviser til er prioriteringsrekkefølge hvis parenteser ikke gir svaret på spørsmålet. Da er det en prioriteringsrekkefølge om hvilke operasjoner skal foregå i hvilken rekkefølge. Det har ikke noe med det her å gjøre. Det her er noe annet. Om dog beslektet, så har det ikke noe med det her å gjøre. Det her sier bare noe om når vi skal ta en størrelse i andre, om vi skal gjøre det for hvert enkelt tall, eller om vi først skal legge dem sammen, eller trekke fra i dette tilfellet, og så ta opp de andre. Så det her variasjonsteoremet sier det at vi skal først ta i andre, størrelsen i andre, og regne ut den forventningsverdien, og deretter trekke fra når vi summerer forventningene, og så til slutt ta i andre, sånn som dette. Og den minus den er forventningsverdien, er variasjonen, mener jeg. Og det er noe som alltid er større eller lik null. For det ser vi jo, at den der er jo alltid større enn denne.
Sånn vil det alltid være. Kan du vise matematisk? Så den er positiv. Dette ble fryktelig teoretisk. Så jeg vil bare nå vise dere noen regneregler på side 134, og så vil jeg ta et eksempel. For dette her ble så teoretisk at vi er nødt til å ta et eksempel, og da tror jeg at ting faller mer på plass. Så alle slår opp på side 134. Da vil jeg først bare vise dere noen regneregler. Ja, jeg skrøyt på meg at jeg skulle bevise det her litt, men jeg tror jeg vil gjøre det senere, for jeg har lyst til å komme til det her eksempelet mitt. Og da tror jeg at jeg må viske ut litt her. Man går på side 134, slå opp der, og se på de regnereglene. Da ser vi at forventningen av et konstant tall A, det er konstant. Så hvis vi ser en konstant, det er jo bare en flat linje, om vi plotter den. Hva slags variasjoner har en konstant linje? Den har null. Slik at hvis vi ser her da på variasjonen til en konstant linje, så er den lik null. For det er jo ingen variasjoner på en konstant linje. Den går ikke opp og ned sånn som dette her, den er bare helt konstant. Og hva er forventningsverdien til en konstant linje? Jo, det er verdien til en konstante linje selv. Så det er bakgrunnen til den her. Forventninger av en konstant pluss en stokastisk variabel, det er bare konstanten pluss forventninger av den stokastiske variabelen. Så husk på det at det her kan vi se på som en operasjon. Altså E-forventning kan vi se på som en operasjon. Og den skal virke på noe. Og den operasjonen E, den virker på stokastiske variabler. Og vi har tilsvarende regler her, at hvis vi har en variasjon her nå, av en konstant gange en stokastisk variabel, så er det A i andre her nå. Og grunnen til at det blir en andre her, den toeren der, den stammer herifra. For en variasjon har opphøyd i andre her, da har også den regneregelen der enn i andre. Så den konstanten A som skal opphøydes i andre her, den toeren der, den stammer herifra. Dette og dette er samme toeren. La oss se på et eksempel. Og la oss alle slå opp på side 135. Så ikke dette blir alt for teoretisk. 135. En selger hos IT-firmaet Serit selger PC-er. Det er et økonomieksempel, og jeg håper da at det er mange økonomer her. Selgeren definerer en stokastisk variabel. Det vil jeg spandere og skrive opp. Hva er det for noe? Antall solgte PC-er i løpet av en arbeidsdag. I løpet av en arbeidsdag. Basert på blant annet tidligere salgstall har selgeren funnet ut at forventet antall solgte PC-er per dag er. Forventningen av antall solgte PC-er per dag er 7,2. Og han har funnet tilhørende varians. Det har han funnet ut. Det er lik 1,4. Og det har vi gjort, gjorde vi et eksempel forrige time på tirsdagen på hvordan vi regner ut dette her, gitt at vi har en sannsynlighetsfordeling. For da kan vi bare putte inn her, regne ut summen,
og så finner vi forventninger. Så det gjorde vi forrige uke, og vi skal gjøre det mange andre ganger, men her skal jeg bare vise et annet poeng, så derfor så tar vi det her for gitt i denne oppgaven. Inntektene som selgeren får i løpet av en tilfeldig arbeidsdag inntekt, det lik P gange X. Det noen som kan forklare meg hvorfor dette et riktig uttrykk for inntekt? Det helt riktig, og da jeg gjentar det, så alle hører det. P er pris på PC. Og vi gjør det bare enkelt for oss da, de har selv bare en type PC, la oss si det, eller vi betrakter bare inntekter assosiert med en type PC som koster 5000 kroner. Og hvis vi tar da prisen på PC-en og ganger antallet vi selger, så selvfølgelig det inntekten vår. Ja, jeg tror jeg skriver det her i P lik 5000 nok, slik at jeg får litt, kan bruke tavla med litt mer økonomisk. Oppgave A. Hva forventet inntekt? Og det her et økonomispørsmål som kan brukes i mange økonomiske sammenhenger, og også i logistikk og i mange andre sammenhenger. Finn forventet inntekt. Hvor mye ser jeg forvente å få inntekt per dag som følge av salg av PC-er? Oppgave B. Hva standardavviket av inntekten per arbeidsdag? Altså hvor mye varierer inntekten, eller hvor mye usikkerhet er det som seriet har av inntekten sin? Hvor stor usikkerhet er det? Og den kalles sigma av i. Det kan hende jeg hoppet over en liten ting her, hvis vi går tilbake på side 133. Så tror jeg at jeg ikke sa noe om dette, men dette så vi i kapittel 1. Så hvis vi slår opp på side 133, så skriv det her på side 133. Da skriver vi den halvnorske sammenhengen mellom varians- og standardavvik, nemlig at standardavvik, det lik kvadratrota av hva for noe? Hva sammenhengen mellom standardavvik og varians? For det to brødre som veldig sterkt knyttet til hverandre. Altså de veldig like. Og hva sammenhengen mellom dem? Den ene kvadrert av den andre. Det helt rett. Og det varians. Og jeg ser her at standardavvik bare kvadratrot av varians. Det bare per definisjon. Det noen som husker dette her fra kapittel 1? Den analoge situasjonen der? Dere trenger ikke å slå opp, vi kan gjøre det for dere. Så dere slipper å finne. Så vi på side 35. Så skrev vi det følgende. Det at det her standardavvik. Sx, der nå. Det bare kvadratrota av Sx i andre. Og det akkurat det samme som det her. Standardavvik, som her var da, i vårt tilfelle, sigma av x, eller i kapittel 1 sammenheng, bare sx, det lik kvadratrota av varians, eller her, bare kvadratrota av x i andre. Den norske sammenhengen her, halvmatematiske, den gjelder for begge tilfellene, nemlig at standardavvik kvadratrot av varians.
Det gjelder for stokastiske variabler x, og det gjelder også for observasjoner som kapittel 1 dreides om. Hva er det jeg har gjort her? Er det noen som kan forklare hva jeg har gjort her nå når jeg skal løse oppgave A? Finn forventninger av inntekter. Og jeg skal finne den her nå. Hva er det jeg har gjort her? Det var jo oppgitt at inntekter var bare pris ganger antallet solgte PC-er. Jo, men da skriver jeg da, i stedet for I, så putter jeg inn her bare det faktum at I er bare P ganger X. Pris ganger antallet solgte PC-er. Her har vi en stokastisk variabel og en konstant. Hvilken er konstanten og hvilken er den stokastiske variabelen av disse to? P er konstanten, ja, og X er stokastisk variabel. Og hva er det regneregelen vår sier her på side 134? Så sier regneregelen vår at dersom vi har en konstant, i dette tilfellet A, da må det gjøre ingenting. Så hva kan jeg gjøre med den P-en her? Ifølge regneregelen. Jeg kan bare sette den utenfor. Slik at det her blir bare P ganger E av X. Men X-en kan jeg ikke sette utenfor. For det er en stokastisk variabel, og den operasjonen er, den skal virke på en stokastisk variabel. Så den kan vi ikke sette utenfor. Men den har ingen effekt på P-en, så den kan vi bare sette utenfor. For det er en konstant. Altså et annet type objekt. Og nå kan vi sette inn tall helt til slutt. Og da blir det 5000 kroner ganger forventninger. Hvor mange selger de 7,2 PC-er per dag? Nok. Og da får vi at E av I er lik, hva det blir? 36 000. Ser dere at da har vi brukt den regelen eksplisitt? Og husk regelen vår er det at vi kan betrakte det der som en operasjon E, og den har bare effekt på det riktige objektet, og med riktig objekt så mener jeg her en stokastisk variabel. En konstant derimot, som er en helt annen type objekt, det har operasjonen E ingen effekt på, og da bare går den glir utenfor. Ok, de spør også i en oppgave her, finn hvor stor usikkerhet dette datafirmaet har på inntekten sin hver dag.
Är det stor osäkerhet i intäkta eller är det liten osäkerhet? Okej. Då tar vi variansen och så gör vi det samma då. KEI. Det är bara P gånger X, ja. Så det jag gjort här, det är det samma som vi för. Det är då att intäkta är bara P gånger X. Och nu kommer den andra viktiga regnregeln. Och den säger följande att hvis du har en konstant, det är ett n-type objekt. Och en store, det är en annan type objekt som är alltså en stokastisk variabel. Och variation kan vi se på som en operation som virker på a eller x-en. X, ja. Och a-na, den går bara utanför. Men med en stor forskjell att det är a i andra. Av den grund. Upp med han, namn som huskar denna regnregeln från matematiken. Upp med han. Ja, de allra flesta, halvparten, 60-70% kanske. Ved att ta kvadratroten av ett produkt. Det är för att det är gången här. Kunde jag gjort det, visst det satt plus då? Som så detta, vad har det blivit? Har det blivit det samma? Akkurat det samma, bara att det plus i stedet här nu. Blir detta här kvadratrot av A, eller akkurat det samma, men en plus? Ja eller nej? Nej. Det hade inte blivit. Det går inte att göra något mer med detta. Men när det är ganging så ska kvadratrotet virka på bägge två. Och har vi ganging här? Vad är kvadratrot av p i andra? Det är bara p, ja. Jag är lite dålig plats här. Och nu ser vi kan sätta in. P är 5000 kronor. Och variation var uppgitt till 1,4. Men variation ska vara inne i kvadratrota. Så 1,4 ska vi ta kvadratrota av. Och då får vi 5916 nok. Två streck föran, två streck bak. Det som jag vet inte om jag ska säga skuffa mig lite grann, men är kanske det viktigaste punktet, det är efter att vi har färdig och fått ett svar och förstå vad det betyder. För en ting är att regna ut och få rätt svar, men vi måste också förstå vad det här betyder utifrån en ekonomisk sammanhang. Vad är det vi har funnit här nu? Och vad är det som är 36 000? Är någon som kan fortälla mig? 36 000 kronor, det är ett tal. Vad är 36 000? Vad är det som är 36 000 kronor? Ja,
Det är 90% rätt. Intäkter vi förväntar per arbetsdag. Så det att förstå tolkningen av en sån förväntningsvärde, det är bara att gå och se vad den stokastiska variabeln är definierad som. Och när detta är intäkt och detta är antal sålda PCA, och då är det en liten ting här då, per dag i detta tillfälle, så är detta expected, alltså förväntad i intäkt per dag är 36 000. Usikkerheten i form av standardavvike, usikkerheten förbundet med intäkter per dag, det är 5009. Så det vi kan se, si, jo, vi har en förväntad intäkt på 36 000 kronor plus minus 5009. Då är vi med stor sannolikhet innanför det område som vi faktiskt kommer på till slut. Med faktiskt då 95% sannolikhet, och det ska vi komma tillbaka till senare. Så vi kan vara specifika då i förhåll till hur, när vi har en styck standardavvik, hur mycket, hur stor sannolikhet är vi då för att vi träff innanför det verkliga intäkter på en gitt dag. Med andra ord, det här 36 000 är ett lokaliseringsmål. Tyngdepunkten. Det här är ett spredningsmål, ett mål på spredning. Lokaliseringsmål. Och det här kan dere gärna skriva på om dere vill. Spredningsmål eller usikkerhet, ett mål på spredning 5009. Och det här ett mål på tyngdepunkt eller ett mål på lokalisering, hvor er vi igjen i verden?